Det er en veldig god følelse, en veldig tilfredsstillende følelse. En kompleks idrett. Om motbakkeløping. Det kan både være tungt og hardt og smertefullt, men alt kommer til alt så kan det være ganske gøy også, hvis man føler at man mestrer det og får det til. Det er to punkt som er veldig viktige å tenke på når man skal løpe motbakke. Det ene er at man korter ned steglengden og øker frekvensen. Og det andre er at man ser opp og fram. Uten naturen så er det veldig mye stein, røtte og uforutsigbare element. Som gjør at man må tenke alternativt og spontant og være villig til å endre den planen som man på en måte har i hodet. Sånn at hvis du tar lange steg, så vil man ikke klare å reagere fort nok til at man tilpasser steget etter steiner og ting som ligger i veien foran en. Man bruker mindre muskelgruppe i beina, som gjør at man bruker mindre energi og sparer energi hele tiden, så man blir ikke fullt så sliten. Og i motbakken så er det jo melkesyre er et stort og kjent problem. Det andre punktet som går på å løfte blikket og se fremover, det hjelper å få opp brystkassa og åpne opp luftveiene. Samtidig som man også klarer bedre å planlegge videre løpsvei. Man ser langt fremover hvordan stien forandrer seg og kan planlegge den videre turen på en bedre måte. Det er heller ikke noen regel for hvordan man skal komme seg opp. Jeg tenker jo at det er viktig å bruke elementer som er i naturen. Altså, prøve å spare beina så mye som det er mulig å spare dem. Og da er jo armene et godt hjelpemiddel, et redskap man kan bruke. Det er tre som står rundt i løypa, det er steiner man kan dytte seg opp med, dra seg opp etter tre. Man må bruke det man har til rådighet i naturen. Tror det eller ei, dersom du går veldig trått og bratt, så er det fullt lov å bruke hendene på låra og hjelpe til å dytte fra. Det funker overraskende bra når det er bratt og man er veldig sliten. Litt ekstra hjelp, det kommer alltid godt med. Selv de beste går når det blir bratt nok. Det er ingen skam på noen som helst måte.